Ja, velkommen til Vertishow. Jeg har gjort litt oppdateringer der som vi skal se litt på, så vi bare starter opp Vertishow. Og det nye, det er da laging av tannhjul. Det er blitt liksom automatisert, den prosessen der nå, så vi bare velger antall tenner og en avstand imellom senter til hver tann. Eller det som som amerikanerne betegner som sirkular pitch. Vi bruker jo modul her i Europa, da, men det går jo ut på det samme egentlig. Så det er jo modul, det er jo faktisk man kan tenke at tannhjul er bygd opp av moduler. Og da størrelsen på hver modul da vil da få innflytelse på diameteren på det. Så man bare multipliserer da antall tenner med modulene. Så har man diameter da. Og det samme gjelder med circular pitch. Det er det samme. Men vi går på Tools og Create Gears. Og da dukker det opp en dialog her, der vi kan enter number of teeth og circular pitch, det er tooth size, eller vi kan tenke på det som en modul. Og de to andre her, de har jeg ikke gjort ferdig enda, så de har ingen betydning på i løpet da, men det kommer senere da. Men altså antall tenner og modul eller circular pitch, det skal da funke som det skal da. Og vi har en opsjon her vi kan sette, her kan vi definere hvordan vi vil ha formen på tanna. Vi har 5 punkter og så for lengde, 5 for lengde og 5 for vinkle. Og de her lengdene her, det har jeg definert som fra 0 til 1. Så vi kan enter et tall mellom 0 og 1 her. Eller jeg har ikke lagt inn noen begrensning på, så vi kan godt skrive 2 da. Eller vi kan faktisk skrive hvilke tall vi vil, for jeg har ikke lagt inn noen begrensning på det. Men tanken er da at tallet skal kun være mellom 0 og 1 da. Men har vi lyst til å eksperimentere og lage andre ting? Det er jo ikke sikkert, vi kan jo faktisk bruke det til å lage andre ting enn tannhjul. Vi kan lage andre former også, og da kan det være greit å kunne bruke andre verdier som er større enn 1 da. Og hvis vi angir at et punkt skal ha en lengde på 1 da, eller altså et punkt har jo ikke noe lengde, men lengden imellom det punktet og så til bunnen av tanna. Det er det jeg går ut på her. Så vi kan godt skrive 2 der, og da får vi en dobbelt så stor avstand da, eller høyde da. Det siste tallet her på venstre side, det gjelder da for toppen av tanna. Så det angir hvor langt toppen av tanna vil komme ut da. Så hvis vi 1 der, så får vi det som modulen tilsier, eller altså det vi har sett som circular pitch. Men vi kan altså bruke større verdier enn 1 også.
De vinklene, det går ut på, det fungerer på samme måte. Det går fra 0 til 1 her også, og det angir da den vinkelen som et punkt tar ifra begynnelsen av en modul til slutten av modulen. Eller ifra den ene siden av tanna til den andre siden av tanna. Så det angir den vinkelen som det punktet der får. Så dermed kan vi justere. Jeg har ikke sett ut, så jeg har ikke brukt så mange punkter her. Jeg har bare 4 punkter på hver side av sentrum. Og vi trenger jo ikke, vi lager jo symmetriske tenner her nå, så vi angir da bare de 4 første også, pluss senter også. Og så blir det da bare reflektert over på den andre halvparten av programmet. Men nok om det, nok prating, for å si det sånn. Vi kan klikke make it. Så får vi et tannhjul på 24 tenner og en cirkulær pitch på 25 da. Så vi bare klikker make it. Og der dukker det opp da. Nå kan vi bare klikke fil new, ta en ny, gjøre et nytt eksperiment. Så kan vi ta bare 8 tenner for eksempel. Make it. Og nå ser vi at tannhjulet ble mye mindre. Men modulstørrelsen er den samme. Vi har ikke endret modulen her. Jeg endrer bare antall tenner. Så hvis man skal lage en gearbox med 2 tannhjul som går i hverandre, så bruker man samme circular pitch eller modul og bare endre antall tenner. Men nå kan vi klikke ny, og så kan vi ta en større circular pitch, for eksempel 75. Klikk make it. Så får vi et større hjul. Og hvis vi synes at den formen på tanna der er helt rivruskende gæren, så kan vi justere det med også klikke ny, og så klikke options, og så kan vi gå inn her, og kan vi sette en større vinkel her på de første punktene. De 2 første kan vi gå opp til 0,2 og se hvordan det blir. Make it. Nå ser vi at det ble litt sånn større åpenrom, eller altså større mellomrom mellom hver tann. Nede i bunn, for de 2 første punktene, det er jo det punktet der, og det punktet der. Så de endrer nå til å ha en vinkel på 0,2, og det er altså 0,2 av den 0,2 det betyr 0,2 av vinkelen fra den ene siden av tanna til den andre siden av tanna. Ut ifra det som modulen tilsier at den skal på. Så hvis man sier 0,5 så vil den komme i sentrum da. Det punktet kommer helt i sentrum da. Da hadde vi fått en syltynn tann da. Hvis vi hadde satt 0,5 på alle punktene. Men nå kan vi kan justere, vi kan har vi første punktet der, andre der, tredje der, vi kan lage det litt smalere der i toppen der. Og da må vi bruke en større vinkel. Så jeg bare klikker ny, og så går vi på options igjen og går opp til 0,3 her. Det gikk OK og make it. Nå ser vi
en smalere tann øverst. Altså tanna hos smaler mer oppover. Da. Så på den måten så kan man justere det sånn som man vil ha det. Jeg ble litt overrasket over at jeg klarte å få til denne her funksjonen såpass raskt. Jeg bare brukte 2 timer i går og 2 timer i dag da, på å skrive denne funksjonen. Inkludert disse parametrene her. Så det er jo egentlig bare en start på det. Kommer jeg sikkert til å bli forbedret etter hvert. Men det var veldig interessant å få til denne der. Og det gikk jo når man har drevet og programmert litt med vektorer og så går det egentlig ganske greit etter hvert når man har fått litt trening i det. Så det blir og det kan bli forbedret i all evighet omtrent. Eller så lenge man klarer å holde på det. Ok. Det var vel det. Denne siste versjonen av Vertex Show er lastet opp, så det er bare å laste ned og installere. Ok, thank you for watching. Eller vi var jo ikke helt dette er jo bare et plan. Skal vi printe ut et tannhjul, så må vi ha en tykkelse på det, så vi selekter da all face og bare ekstrakter den tykkelsen vi vil ha, for eksempel 50. Sånn. Ok, det var vel det. Thank you for watching.